har varit i New York, London och Paris. Det är flotta byar, alla på sitt vis. Jag har varit i Stockholm och i Köpenhamn. Men Korea i världen följer vi ett stan. Formannskapets innstilling, ut fra de foreliggende opplysninger og etter en samlet vurdering, vedtar Harstad formannskap at Harstad er by nummer 1. Det er noen om ordet. Ingen har bedt om ordet. Formannskapets innstilling er vedtatt. Harstad er by nummer 1.